Et nous sommes comme ça, de compact to game, et donc, nous sommes comme un hogar spruce. Spruce, à vos bestes vennes, nommé Skalog, avec la dernière, det blir bara spruce och spruce där. Så släpper jag och tänker mig om och tänker, vad ska det vara där för något fint? Nej, där ska inte vara något fint, där ska vara spruce. Och så må man sova, för att alla vet att när jag håller på och jobbar med ting så liker jag fryktligt dåligt att det då kommer creeper. De andra kan bara komma. Jag är inte så rädd för det. Där, ja, häxor är inte så glad i. Häxor är inte så glad i det, därför jag går ut med bötter med mjölk, som ju egentligen är ganska mycket mjölk att dricka. Men när det är häxor om jag så kan jag dricka en hel bötter med mjölk bara för att bli frisk. Ska man se. Där var det en Diamond Axe. Och den är välsignad god. Det, men det är egentligen järnöxen också. Det är bara det att jag har inte så mycket järn. Jag må snart ner och mina järn ett eller annat sted. Jag vet att jag har gått från järn en massa med städer där jag hade järn. Så jag syns liksom inte att jag kunde stoppa och göra det. Jag skulle gå och leta efter rödbeter och ting under jorden. Nere i platser där det egentligen inte ska vara rödbeter, men det ska vara mineshaft. Där gick jag lätt till rödbeter. Och därmed så gick jag förbi allt järn som jag snart ska gå och finna igen. Och stackars dockor som orkar vara med på detta, där dockor ska också få vara med och finna allt det järn som jag har gått förbi. Det hördes egentligen ut som en trussel. Ska vi se, här må vi planta mer sprus. Eller så kommer vi inte att ha någon sprus nästa gång vi ska laga en vägg. Här kommer det en bråd med saplingsdettande från himlen. Men det är inte alltid att de växer upp. Se för exempel på den som står där. Den är antagligen för nära de andra tre, så den måste flytta sån. Och så flyttar man en sån. Så började det att hjälpa sig detta. 39 spruce. Hvis vi gjør om det til plaques, så er det 2x64 og 28. Og vet du hva? Da gidder ikke vi å hogge mer forløpig, og ikke er det noe mer å... Oi, det var den. Ikke var noe mer sapling som hentet opp også, heller. Heller, ikke også. Det var ikke sapling som hentet opp også. Hei! Hvorfor... Får ikke plass til de. Ok. Sånn. De skal det være plass til. Jeg skal plante de med. Sånn. Og så går vi ned den gule blomsten. Den kan faktisk bare være. Jeg har litt dårlig samvittighet for at jeg lot den gule blomsten bare bli igjen. Men han får klare seg selv nå. Han er stor nå, han forklarer seg selv den gule blomsten. Han kan ikke gå og passe på den gule blomsten hele veien. Åh, shit. Åh, nei. Hvordan har han kommet ned? Han har kommet ned fordi der ikke var. Der var ikke dør. Ja, det var jo typisk. Skal vi se opp her og finne fram buen. Hei, kom ut. Dumme, teite, grønne idiot. Går jeg inn her nå, så sprenger han nok. Ja, der er han. Ha! Det var godt skutt inn i et hjørne, men det må ikke være flere nå. Jeg er nødt til å dør. Jeg er simpelthen nødt til på et eller annet vis å ha dør. Åh, der er det en sånn en også. Han liker jeg, vet du. Skal vi se. Kom da. Hvor ble han av?
Han pakk. Hei du. Nei. Borte. Borte, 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 borte. Der borte var du. Hadde du rømt dit borte? Sånn. Vi har sånn sverd som tar deg med. Åh, ja. Men, dør. Hvordan i himmelens navn skal jeg få til en dør her? Åh, det skulle vært flatt. Det skulle vært blokker der. Jeg må, vet du hva, jeg må i hvert fall lage meg, det må jeg i hvert fall, kanskje det rett og slett har vært så mørkt her, at det er sånn han har blitt kommet til. Ja, den kan rett og slett ha kommet til ved at det var skyggefullt inne i huset. Den grønne tosken. Nå har jeg glemt hva jeg skulle også. Jo, det skulle jeg. Jeg skulle legge noen vegger her, men jeg ble litt oppskaket av den creeperen inne i huset. Det er mareritt. Creeper i huset. Det er et mareritt. Det vil den bare ikke ha. Så her kommer det vegg. Og det er en fin vegg, men dør blir det ikke. Sånn. Og så tar vi der. Og der. Her kommer det vegg. Skal vi se. Sånn. Og sånn. Det er fine vegg. Det er ikke fine vegg. Den må vi grave. Ja, og jeg vet om at der oppe står det en sånn. Og den likte jeg heller ikke. Den må vi faktisk, der kan vi ikke ha. Der må vi ha. Der må vi ha. Hvor er dørten henne? Der er dørten. Sånn, der måtte vi faktisk ha dørt. Der gravte jeg meg helt opp i elendighet. Og skal vi se. Sånn, og så... Her graver vi. Og der hogger vi. Fram med hakka. Sånn. Her må det være vegg. Ja, vet du hva? Den veggen, den kan faktisk være her. Den kan faktisk være her. Og så skal vi ha... Vi må ha fakler her. Her må det ikke være mørkt. 1, 2, 3 ut, og så et hakk. Og et hakk der. Så fyller vi igjen. Sånn. Der kom der en vegg som var ganske fin. Og så skal vi gjøre noen snedige ting her. Vi skal gjøre sånn. Golv blir det etter hvert. Det er altså ikke mas med de golvene. De kom etter hvert i. Men vi er nødt til å gjøre noe her. Og mørkt er det også. Sånn. Sånn. Nok en gang. Sånn og sånn og sånn. Ja, vel, ok. Det får bare være. Vi bygger ned her og her med. Rett under den. Sånn gjør vi det. Ei, ja, jeg har flere. Vent litt. Går det bra det? Nei, det går jo ikke bra. Det er der trappen er. Hva er det nå jeg gjør for noe dumt? Åh, ja, øks. Økset down. Men hvis vi gjør sånn da, og så grave, der kan det vel ligge litt grann. Den hiver vi. Det er dark oak. Det er nødt til å være dark oak, det ser jeg ikke. Se nå her. Nei, ja, det er dark oak. Spruce var det jeg skulle ha. Den. Jeg tok feil. Jeg tok bare feil. Skal vi se. Her.
sånn. Der kan det være stone. Kommer vi opp og ned her nå? Ja, vi gjør det. Og her må dere, det skal vi gjøre siden. For nå har jeg begynt å bekymre meg over det med det. Ja, det var den som måtte være sånn. Ok. Men vet du hva vi gjør? Vi gjør sånn likevel. Jep. Det gjør vi. Går det bra det? Ja, det går bra det. Det går faktisk bra det. Hva vi skal gjøre der, det vet jeg ikke. Men vi må ha en port eller noe her da. Jeg tror jeg slår hodet når jeg går ned der. One more time. Ja. Nei. Der skal vi ta alldeles ikke. Sånn skal vi gjøre. Deles. Sånn skal vi gjøre også alldeles. Og da må vi faktisk lage en. For det bare ser rart ut. Nei, nå er det natten. Himmelhavn må sove her. Yes. Nå kommer det kriper øyeblikk. Vi har jo ikke døra igjen en gang her. Sånn. På den andre siden har vi ikke dør. Sånn. Ok. Jeg må lage port. Jo før, jo heller må jeg lage to porter. Eller en plass her er der en crafting table, og det er rett over her. Men det er nifst, for her kan dere komme creepere. Så vi må lage. Der er ikke creeper her. Vi setter opp lyden for å høre de. Vi setter ikke opp lyden. Jo, vi setter opp lyden for å høre de. Ok, port er sånn. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og så må vi ta 1, 2, 1, 2. To porter. Definitely. Så hiver vi den. Så tar vi den her der. Og så en port til. De stekker. Det var porten sin. Skal vi se. Hvor var nå den inngangen? Den var ikke her da. No. Det var selvfølgelig bort forbi der. Skal vi se. Der tøyste jeg meg rett og slett litt bort. Her er det, vet du. Her er... Oi, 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 så de jammer og de brøler. Ja, vi kjenner dere. Jeg vet hva dere holder på med. Her må vi ha. Nå er jeg veldig spent på om det blir. Går an å ha port der? Det tror jeg ikke. Jo. Ingen kommer over den porten. Ha. Forløpig så er altså det en bra løsning med port. Det var det eneste som ble utrettet i denne episoden. Det er ganske forferdelig, men ok. Ha det bra.